Det nesten ingen spill som får redaksjonen vår til å hyle som unger på julaften i så stor grad som Bloodborne. Med sin unike verden, sitt kruttsterke spildesign og ikke minst de mange spektakulære bossene. Men hvilke bosser aller kulest? Det noen som ikke så bra? Vi har samlet et utdrag av From Software-veteraner for å debattere og rangere bossfightene i Bloodborne fra verst til best. Det en mørk og stormfull aften. Det vil si det ikke mørkt, det ikke stormfullt og det ikke aften, men vi sitter her likevel for å rangere Bloodborne-bosser. Oh my god, it's happening! Yeah! Og jeg ikke alene i dag. Med meg har jeg Niklas Halvorsen. Hello. Jan Martin Svensen. Hei. Og for første gang i Fra Værst til Best, Rune Fjell Olsen. Ja, endelig så tar dere for dere ekte spill, ikke sant? Skikkelig spill. Hashtag ekte gaming. Nå begynner han med en gang. Ikke sant? Jeg sa for tull, ikke sant? Kanskje det blir mest krangel nå. Men det er beef med en gang, ass. Ja, ja. Jeg har vært koselig, og så kommer Rune og sier sånn. Ja. Beklager. Dette skal være en pleasant space. Mm. Der vi skal krangle om Bloodborne-bosser. Ja. Det blir vanskelig dette her også, fordi det er jo ikke så, jeg synes jo ikke det så mange dårlige bosser her da. Nei, for det jo alltid en litt sånn filosofisk diskusjon om hva de forskjellige kategoriene betyr her. Mm-hmm. Nå har vi jo satt det opp fra S til F, med Bestborn på toppen og Waste of Skin på bånd. Mm-hmm. Men dette jo på en måte en Bloodborne-liste, så du må, ja. du må på en måte ta det beste av Bloodborne versus det verste av Bloodborne. Ja, ok, så skalaen er Bloodborne? Skalaen er Bloodborne på en måte. Det stemmer. Ja. Det kommer til å gjøre litt vondt, da. Ja. For det liksom kanskje de dårligste bossene her, vet du, er bedre enn de beste bossene i andre tilsvarende spill. Ikke sant? Skal vi bare hoppe i det? Shabam! Jeg kan få si noe først, fordi jeg kjemper jo daglig mot lysten til å spille Bloodborne igjen. Ja. Hver dag. Mm. Hver dag har jeg lyst til å starte opp en ny playthrough av Bloodborne. Men jeg venter jo, ikke sant, på en remake eller en 60 FPS-versjon, eller at de skal gjøre noe med den, ikke sant? Ja. Da vil jeg at det skal være så frisk opplevelse som mulig, og hvis jeg spiller det nå, og så announcer de og shadowdropper det neste uke, så hadde jeg blitt litt sur. Men du hadde jo kostet deg like mye for det. Jeg hadde jo det da, men jeg hadde kostet meg enda bittelitt mer hvis det var i 60 FPS. Ja, jeg ser det. Det den der evige drømmen om ekstra kos. Ja, det er akkurat det. mer kos. At det kan bli enda kosere enn det ville vært. Mm. Yes. Så jeg er litt bekymret for hvordan den resolusjonen der kommer til å... om jeg klarer til å holde det etter at vi har snakket nå om Bloodborne-bosser. Ja, men kan du ikke gi det til juni eller noe sånt når det er en PlayStation-konferanse? Hvis det ikke skjer noe da, da kan jo, du gønne på, ikke sant? Fordi det kommer jo sannsynligvis en State of Play nå før E3. Eller før det som ville vært E3. Mm. Og det kan være cutoffen, kanskje. Ja, vi får se. Yes. Da begynner vi med første, i hvert fall for de fleste, første boss. Cleric Beast. Ja, det er kul. Cleric Beast. Han er en kul første boss. Hva er det? Han setter stemningen. Han gjør det. Jeg synes det er kult når det er optional. Ja. Du kan jo faktisk ikke møte på han. Men han var i hvert fall min første boss. Ja, samme her. Han var min også. Og så liker jeg at mange av Bloodborne-bossene har kule introer når de dukker opp. Han bare hopper over, liksom bare, halla! Og så kan du høre han skriker når du går opp den første stigen. Ja, stemmer. Ja, det er kult. Du bare skjønner at, oh shit, det er noe litt larger than life rundt omkring i hjørnet. And there sikkert, is. Sikkert ingenting. Nei, no. Sikkert bare vinden. Ja. Jeg synes starten på Bloodborne er en av de beste startene som From Software har hatt i spillene sine. Ja, helt enig. Fordi du blir så sykt godt introdusert for, altså, det at du møter et så svært beist med disse flagrende greiene som kommer ut fra kroppen, og at den oppfører seg animert på den måten her. Du er sånn, du har jo egentlig lyst til å bare legge deg under dyna og gjøre noe annet, liksom. Ta en kopp te og... Og så liker jeg at han er liksom, han er veldig intimidating, men han er ikke egentlig så vanskelig. Nei. Så det handler veldig om å bare overvinne den der frykten for å slås mot den. Men faktisk, jeg tok han bossen som kommer etterpå på første forsøk første gang. Men Cleric Beast tror jeg brukte 4 eller 5 forsøk på. Ja. Det var et eller annet med en som bare var, som du sa, veldig skult. Han er svær. Ja, veldig stor. Men han har jo en veldig fin introduksjon til det med å...
å finne ut at du kan liksom brekke lemmer og sånn. Mm. For det er liksom molotov i trynet, eller så er det å brekke armer på den, og så ser du fort hva det gjør for noe. Ja, du kan jo skyte den i horna, og kan du ikke det? Jo, molotov i trynet, eller skyte den. Ja, men det bruker molotov, ja, riktig. Riktig. Mm. Ja, hva tenker vi? Ja, det er jo god. Han er god. Han er ikke en av favorittbossene mine i spillet. Nei. Men han er høyt. Ja. Hva sa du? Jeg skulle bare si, en som ligner veldig på han, kommer til å bli skåret litt høyere av meg. Ok. Ja. På grunn av hele klimaks rundt det. Men som den første bossen, og for å liksom si vel, welcome to Bloodborne, son, så tror jeg vil gi Clarebys nå, jeg. Jeg også er på A. Jeg er nok på B, tror jeg. Jeg er på A, jeg er selv, altså. Da blir det majority vote på A. Oh, yes. Da bruker også, jeg vetoen, bare setter på B med en gang. Ikke, ja, for har vi en veto? Tingen er at det er ikke så mange bosser i Bloodborne. Nei. Så jeg tror ikke vi kan ha veto nå. Nei, slutt da! Jeg tror vi må stå på veto. Helt enig. Wow. Nei, så sorry, Nick. Det kunne jeg ønske du sagt, for da kunne jeg bøtta dere opp før vi filmet, ikke sant? Ja, okay. Kunne jeg lagt inn herser. Ikke noe splitt og hersk her. Men all right. Nei, det er ikke noe splitt og hersk, det bare skjer off-camp, så det har jo ikke egentlig skjedd. Hint, hint. Ja, ok, skjønner. Nudge, nudge, wink, wink. Hvis en YouTube-personlighet gjør noe og det ikke blir filmet, blir det da gjort? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Father Gascoigne. Ja, pappa prompepenge. Ja, beats all over the shop. Oh, it's a smell. It's blue. Det var så gøy, fordi da jeg designet den duellepisoden til Bloodborne, så gikk jeg inn med at det er ingen som klarer han. Så han er liksom, han er den første ordentlig megasvære veggen i Bloodborne. Ja, det er det. Det er mange som gir opp, altså. Det er sant. Det finnes to typer mennesker. De som kommer forbi Father Gascoigne, og de som ikke gjør det. Mm. Ja. Jeg husker jeg sjekket det da jeg spilte Bloodborne selv, og det var jo en stund etter lansering. Mm. Og da tror jeg det var sånn cirka halvparten. Sånn trophy, som hadde fått av trophy etter Father Gascoigne. Da er det noe sterk. Så rundt halvparten av de som spilte Bloodborne på den tiden, og tror jeg det er mange som har gått tilbake også, og gjort det likevel. Men det var mange som ga opp der. Jeg tør vel å påstå at Father Gascoigne kanskje er, om ikke den vanskeligste, så i hvert fall en av de aller vanskeligste, sånn første obligatoriske bosser i et FromSoft-spill. Ja. Hadde ikke vært for den siste 25%, så hadde det vært mye mer overkommelig. Men det at han blir til en sånn massiv beast man. Jeg er fullstendig omvendt. Er det? Jeg synes han er så mye enklere når han er kaotisk. Wow. Ja, for jeg får totalt panikk når han blir beast. Jeg prøver bare å bruke The Music Box, og så bare smellen til himmels. Ja. Men apropos det da, Music Box, det er på en måte noe jeg elsker med den bossen, er jo hvor tett han er knyttet til hele det første området i spillet. Mm. Med denne lille historien om hvem han egentlig var da, før han ble sånn. Og barna hans, og du låner musikkboksen, og han blir påvirket av det liksom. Han gjør det. Og det du finner i området der etter at den er drept og sånne ting. Det er så mange ting som spiller inn på den, som gjør den enda litt kulere. I tillegg til at det er en sjukt kul utfordring da. Mm. Jeg er veldig glad i Father Gascoigne altså. Det er faktisk første boss i Bloodborne har tre faser. Det er ikke verst. Nei. Ja, det er sant det. Han bytter våpen og sånn. Mm. Han trickwepner. Og så husker jeg første gang for bare, å takk Gud, en annen hunter. Da kan jeg liksom slappe av litt da. Nei. Så snur han seg og snerrer og så, å nei. Nei, vel. Du skal jo være normal. Hva er det som skjer med deg da? Hvorfor er det hornbusikk nå? Nei, men han er ikonisk. Ja, han er en av de mest ikoniske Bloodborne-bossene. Mm. Så jeg ligger mellom en A og en S her. Jeg går faktisk for S selv. Ditto. Det er en S-tier hos meg, ass. Jeg er litt usikker. Men igjen... Det blir jo ganske bra etter... Nei, han er så ikonisk, vi kan putte prompers på S. Prompers på S. Prompers. Og så skal vi ned i Old Yharnam til The Bloodstarved Beast. Ja, for han er jeg skikkelig glad i.
kanskje en av de bossene jeg sleit mest med på første playthrough. Ja, for han er en annen type vegg enn det Father Gascoigne er. Mm-hmm. Du må liksom lære deg movement på en annen måte. Lære deg movement, han er skikkelig tanky. Og han har poison. Og så er det veldig vondt. Mm-hmm. Ja. Og så må du løpe så langt når du dør liksom. Det er en ganske utfordrende vei å bare komme deg dit for å gjøre et nytt forsøk. Ja, det er en jogg. Og jeg synes kanskje han har den kuleste starten av noen av bossene. Fordi jeg husker at da du går inn, så er det en sånn mega lang korridor i den kirken, eller noe sånt. Ja. Og så husker jeg bare at, ok, hva er det som er der borte? Jeg ser noe komme mot meg, liksom. Mm-hmm. Og så leser jeg navnet. Å, faen, Bloodstar Beast, ja, ok. Så tar det liksom, han tar liksom og shrieker, og akkurat da så kommer en sånn på musikken, så det er sånn, hva faen skjedde nå? Hva skjedde nå? Ja, fordi han jakter på deg, ikke sant? Så det er, og så jeg er veldig, veldig glad i den. Jeg liker at bosser har to faser, liksom halvparten av livet er borte, så starter fasen nummer to. Mm. Men jeg er så veldig glad i de som starter med 25%. Ja. For jeg er satt og ventet, bare, ok, når er det kommer til å skje et eller annet? Fordi jeg føler jeg har litt kontroll. Og da tar den en sånn Hail Mary bare, vet du, nå skal alt være poison. Som skikkelig. Og da får du den time limiten som bare gjorde meg enda mer stresset av denne. Jeg synes det er en ordentlig kul fight. Mm. Jeg er ikke sånn super, altså jeg liker den kjempegodt selvfølgelig. I alle andre, hvis dette bare har vært en skala satt opp mot alle andre spill, så hadde det vært en S-tier. Ja. Men det er så mange andre bosser i det spillet jeg liker bedre. Mm. Mm. Så for meg havner den litt lengre ned på lista også. Ja, jeg tror jeg gir den her samme som Cleric Beast. Det setter den på A. Ja, for da må jeg være kjip da, og si B. Oh. Jeg er også på B. Mm. Ok, for jeg hadde faktisk satt den på S, altså. Ja, det høres ut som median er A. Ja, det gjør det da. Da trekker hun opp, Nick. Ja, det er om ikke noe, så kan jeg se. Nei, jeg er alltid glad i sånne faktisk dyre bosser, liksom. Og jeg følte ikke helt jeg har Cleric Beast, for det var bare en svær greie. Den her var et faktisk, oi shit, hva er det han skal gjøre når han går så sakte mot meg, liksom. Da ble jeg ganske on guard. Blaffrende gardinen i trynet. Ja, det er også, jeg vet ikke helt hva han er, og det er sånn... Det ser litt ut som sånn brudegown, eller hva heter sånn, sånn slør. Ja, for jeg trodde det var ører. Ja. Jeg trodde det bare var skinnet, altså. Ja, det er jo sannsynlig stedet her. Det er det. Jeg tror ikke han egentlig gifter seg. Nei. Ok. Vicar Emilia. Ja. Cleric Beast 2.0. Ja, ja, for her er jeg veldig med oss. Ja. Ja, hva er det? Dette er en ikonisk fight for meg. Ja, ja. Jeg synes den er kjempekul. Men... ja. Det er jo stoppet der. Det er også måten hun er animert på. Stemmen. Mm. Også lydene hun lager. Mm. Mekanikkene med at hun liksom setter seg opp og ber og ser opp til himmelen og sånt. Er også opplevelsen av å være der. Er også så kul, og jeg synes det er et utrolig fin sånn der nå har du først vært nede i liksom dypeste dypet og slåss mot Bloodstar Beast, og så skal du opp den lange trappa inn i den der sakrale kirken og slåss mot Vicar Emilia. Og det er, jeg er så glad i den fighten, ass. Og ikke minst da, så er det sånn, ok, nå har du tatt Father Gascoigne, kanskje Cleric Beast, du har tatt Bloodstar Beast. Du er skikkelig i gang her. Du har kanskje fått et våpen, eller levelet opp og blitt litt krafter og sånt, og skjønner mer greier, liksom. Mm. Og møter den bossen her med en litt annen sånn autoritet og selvtillit enn du har gjort før, da. I hvert fall så opplevde jeg det sånn. Mm. Så da jeg kom til Vicar Emilia, så var jeg Bloodborne. Ja. Da var jeg så inne i det, og så, jeg var så oppslukt av det. Og den første bossen som jeg følte jeg liksom mestret på første forsøk, da, så jeg tror ikke jeg tok den på første forsøk, men jeg mestret den i hvert fall, jeg skjønte greia, og jeg var liksom, visste at bare jeg kommer hit et par ganger til, så går dette bra. Det var en utrolig kul opplevelse, altså. Mm. Det er her du også begynner å skjønne det at jo nærmere folk tydeligvis er denne kirka som driver og suser rundt i hjernen, jo verre og verre blir det med den der korrupsjonen av blod. Da hadde du først Cleric Beast, den er jo ikke helt vanlig, kan du si. Og så går du opp i domkirka, som holdt på å si, og møter selve sognepresten, og det er jo ikke noe bedre.
Nei. Ja, implikasjonen er så kul, for da fikk jeg også den der, åja, det var dette Cleric Beast var før, ja. Åja. Jo. Ja, for det, du får jo se liksom den fulle transformasjonen. Mm. Det er veldig kult. Og bare, ja, det... bare det at du blir en mega puddelulv. Ja, ja, designet er så unikt. Det er dritkult. Ja, ja. Jeg tror det er mer som mynde, er det ikke det heter? Er det det? Ja, puddel er liksom lavere og mer chubby. Ja, sånn, ja. Ja, det er kanskje sant. Ja. Jeg lurer faktisk på om jeg går for S igjen, ja. Ja, her er jeg på S. Jeg er nok på A. Jeg tror ikke jeg, for det er fortsatt, det kommer ting senere. Ja, ja. Som er markant over for meg. Så jeg er nok på A, men jeg har ikke lyst til å gå lavere enn det også. Ja, for jeg er også på A. Jeg synes Vicker er kjempestilig. Men det er noen her etter hvert. Det er litt kulere, ja. Jeg kan gå med på A. Ja, det blir A. Det er vel sånn vi pleier å gjøre det. At hvis det er likt, så trekker vi ned. Men så? Så kanskje vi går litt lenger ned. Ja, for jeg er på F her. Er du på F? Jeg synes det bare var mer sånn, åja, her skal vi ha en boss. Oi, ja, hva skal vi... Det gjemmer seg da, ok? Kaster noen fiender her og der da. Ja, men dette er jo en ekstremt filler-boss. Sånn sett. Ja, det er det. Det er veldig. Boss, det er det. Og det er jo... Det eneste som er litt kult med bossen er kanskje den der puzzle-delen av den. Med at du, hvis du dreper igjen for fort, så reviver den andre. Mm. Og så må du liksom... Du kan jo senke insight for å gjøre bossen lettere, for eksempel. Mm. Det er noen ting som jeg synes er kult, men det er ikke en bra boss. Jeg er ikke noe fan av heller, for dette var en boss jeg bare rett og slett og slutt tok ved å stønnlokke. Ah, ja. Og var ikke... Nei, vent da, jeg tenker på Shadows, jeg beklager. Jeg er på litt senere. Jeg er veldig glad i bossen, men sammenlignet med mye annet, så havner det langt ned. Ja, fordi hvis du også har senket den insighten din, så du ikke får inn de sømmelsene, så er det jo bare tre kjæringer du ikke ser. Mm. Så du bare løper frem og tilbake og prøver å finne dem. Og that's it. Mm. Jeg føler liksom at du kunne tatt ut bossen, og det hadde ikke påvirket spillet. Nei, på ingen måte. Nei, det er sant. Poeng. Det er sant. Kunne bare vært en veldig sterk fiende der, hvis det er en liten miniboss. Ja. Jeg vet ikke om jeg vil gå helt med en F, men jeg gir en E. Ja, jeg også er på E. Ditto. Nick. Ja, F. Dette er... Okay. Dette er noe av det verste fra Bloodborne, altså. Ja, så det er jo ikke så mange bosser som er verre enn den her, da. Nei, da, men hvis vi skal ha noe på F, ja, så vil jeg kanskje satt den der. Ja, fordi jeg føler at det, i hvert fall på tierliste, noen må ha noe på F. Det er bare sånn der. Ja, da må vi kanskje bare ha den der. Ja. Da har vi etablert liksom bond, og etablert toppen. Ja. Suck it, sweet shoes. Men så... Dark Beast Pall. Pall, the Dark Beast. Åh, jeg er så konfliktet. Også en av de bossene jeg satt desidert lengst med på første playthrough. Ja, hvis du drar tidlig til Hargul. Ja. Og, ja, for det var det jeg også gjorde. Ja, ja. Og akkurat som Tree Sentinel, Elden Ring og alt mulig, jeg er jo alt for sta. Så når jeg først var i Hargul, så dro jeg jo ikke før jeg var ferdig. Nei. Ja, det er jo motsatt, for jeg bare, oi. Her var det tøft. Jeg tror jeg også gjorde det. Jeg var bare sånn, ja, her skal jeg ikke være nå. Fuck you, shit, I'm out. Nei, det er derfor jeg også er konfliktet. Fordi jeg synes han har et kjempekult design. Ja, ja, ja. Utrolig kult design. Lynmonster, liksom. Mm. Fuck yeah. Og det at du faktisk bokstavlig talt slår piffen ut av den når du får den til knelle. Mm. Det er som å delge en gammel antenne. Ja. Ja, vet du hva, Carl? Det var akkurat det jeg tenkte også når jeg så den. Men problemet er at hver gang jeg har spilt på nytt igjen, så har jeg alltid glemt at liksom, å ja, han finnes. Så jeg har alltid overlevd når jeg slåss mot den. For han er jo 100% option, han også. Mm. Så jeg har aldri hatt en veldig vanskelig kamp mot den. Nei. Eneste som jeg liksom har slitet mest med er kamera. Ja, det kan bli litt sånn, du kan ikke lock on når du slåss mot Perl. Nei. Nei. Men kanskje det er litt min skyld også, fordi liksom, det viser jo at noen av bossene skal du ikke lokke henne på, da. Jeg gjør jo ikke det med kjempebossene i spillet nå. Nei, når du er på Big Red, som holdt på å si Elden Ring, da bare lar det stå. Ja, det er ikke noe vits å liksom lokke på en som er så svær. Nei, beinet ditt er overalt. Nei, så jeg...
Nei, kanskje jeg bare skal gå for the rule of cool, eller sånn, for han er så stilig. Han er veldig stilig. Men nei, for hovedargumentet mitt for Parle er den der følelsen av når du treffer skikkelig, og du slår ut lynet og han kollapser totalt. Ja, ja, ja. Det er også, så fett. Og så blir han så feig. Han har litt personlighet. Ja, han prøver å løpe vekk, for han blir freaket ut når du slår ut lynet han. Mm. Jeg velger å gi Parle nå, jeg. Oi, du er der oppe, ja. Ja, ja. Jeg er et stykke lenger ned, altså. Jeg er sånn på C. Ja, jeg vil også sagt C eller D. Jeg går for the rule of cool, og jeg gir også A. Ha. Ender vi på B da, kanskje? Blir det cause, or something, cause. Ja, pluss at et av favorittfotene mine er den der Tesla-greia også, som minner meg om den der... Toditrus. Ja. Den er fin. Den er svær ball, jeg tenkte ikke så mye over den heter. Jeg holdt lyn i hånda, liksom. Det var ganske fint. Ja. Men så har vi Shadows of Yharnam, eller Shadow of Yharnam. Ja, de kommer et stykke ned igjen for meg. Ja, for da var det de jeg snakket om i sted, skjønner du. Ja. Så jeg kan jo på en måte gjenta litt det. Mm. Og de er stønnlokka. Mm. Ja. Jeg liker jo generelt ikke bossfights i noe spill, der hvor, hey, la oss gjøre det vanskeligere med å adde flere. Mm. Det her var nok min første store vegg i Bloodborne. Ja, det ble et bra forsøk. Jeg har sleit lenge med Shadow of Yharnam, men jeg likte... Det var mye bullshit der også. Ja, men jeg likte egentlig også fighten ganske ok etter hvert. Ja, jeg er glad i Ringnes her også, vet du. Det er sånn. Ja, det er jo sånn kul. Det er noe skul. Og så blir det litt slanger, og det er ganske sånn spektakulært. Mm. Jeg føler liksom at de holder noe veldig kult tilbake, for hva er det som skjer etter at de har tatt de her? Hvor er det jeg skal da? Ja. Og det var kult. En av de kulere plassene i spillet, en av kortene her. Mm. Men kanskje det er litt dårlig gjort, for da tenker jeg liksom, hva skjedde etter bossen nå? På en måte, det handler ikke så mye om bossen. Eller, nei, du må gå for bossen vel? Ja, jeg tenker jeg gjør det. Derfor, jeg synes de. Jeg hadde ikke så problemer med dem, og igjen, utseende dem seg litt stilig. Ja, jeg synes de blir ekstra kule når de buffer seg opp, og de bare spruter slanger ut av hver eneste åpning, som det går alle fine. Er det lov å si? Ja, nå er det. Så klart er det i Bloodborne. Så som han med katanen da, han bare strekker jo ut fader meg hånda si, som han skulle vært Luffy fra One Piece. Ja, det synes jeg var kult. Ja, det synes jeg også. Men jeg vet ikke, jeg synes ikke fighten er så, jeg synes det ikke er så balansert. Og så igjen satt opp med veldig mye av det andre som er her, så var det ikke, nei, det manglet noe. Jeg synes også egentlig hele det området er litt sånn, hver gang jeg har spilt Bloodborne, så har det vært sånn transportetappe for meg. Ja, jeg er faktisk litt enig. Jeg er ikke noe glad i å være der, jeg synes det er, jeg gleder meg til det er til jeg er forbi. Så kommer det en litt sånn helt grei boss på slutten, og tatt den, så bare litt sånn følelse av lettelse da, over å være videre liksom. Mm. Jeg er veldig glad jeg ikke har slange forbi i den zonen der. Ja. Nei, kanskje Jeg ligger kanskje på en C. Jeg ligger oppe på en C. Ja, jeg er lenger, lenger ned, og så deler jeg på, kanskje. Oi. Men det er jo det, jeg synes bare øyeblikket er kult. Ja, det er for så vidt sant. Du går inn i et stort rom, og så plutselig bare som en gaffel, liksom, så går den ene til høyre, den andre til venstre, og den andre rett frem, og så kommer den der i bakgrunnen. Det er pretty cool. Ja, jeg er med på det. Med på C. Da blir det C. Da blir det C. Eller er jeg med på B. Han blir kulere når jeg snakker om det, altså. Dette kanskje blir den vanskeligste bossen for meg å bedømme. Ja, den er veldig annerledes. Vacuous Rom. Well, yes. I like it. Jeg hater bossen, mye på grunn av at det er en edderkopp. Ja. Han sømmer masse edderkopper, så... Mm-hmm. Jeg har jo ikke sett ordentlig den bossfighten enda, på en måte. Fordi jeg har hele tiden hatt den litt i sidesynet. Jeg tåler ikke når de så begynner å hoppe på meg. Da går det kaldt ned i ryggen. Ja, jeg har sett meg liksom at den er kul, men jeg har jo ikke sett den. Du har liksom bare hørt den. Ja, jeg har sett farger. Ja, ja. For det skal sies da. Øyeblikket, Rom. Med liksom, du går utenfor denne lille verandaen, du stuper ned i vannet, og så plutselig er du bare i en sånn
likbleik dobbeltsidig lake, som holdt på å si. Og så ser du den der rare klumpen midt ut på havet. Det er ganske, ganske kult og guffent. Jeg synes starten på fighten og slutten på fighten er noe av det beste innholdet i spillet. Mm. Og så det at du har han fyren, hvem er det igjen, som sitter der? Willem. Ja, at han liksom bare peker. Ja. Ja, ja, ja. Ikke sant? Og du står der, ja. Det er jo noen som har skrevet noe etter han på kanten her da. Og så liksom tar det spranget og hopper og er i gang med fighten. Det er dritkult. Og så er den avslutningen hvor liksom månen bare blir blodrød og kommer ned. Ja, det er kjempekult. Det er kjempestilig. Men selve fighten i seg selv synes jeg er litt sånn... Og jeg synes det er en litt sånn bullshit fight, fordi hvis du har levelet nok og har et kraftig nok våpen og sånt, så er den veldig lett. Men det er også bare å repetere liksom det du gjør hele tiden. Da. Mm. Det er, han har litt sånne isangrep og sånne ting, men det er bare å komme deg innpå og få inn noen slag til han teleporter, og så kanskje ta ut en spider eller to og bare løpe videre til neste. Liksom. Jeg er ikke noen sånn superfan av fighten i seg selv også. Nei, jeg synes den er litt sånn krunglete. Ja, ja. Tolkenbosser generelt, det synes jeg er noe merk. Men det den representerer i spillet er jo dritkult. Ja, ja. Det skjer jo et skifte her, ikke sant? Ja, for det er det jeg tenker på, med at jeg synes fighten er helt ok, men det er eventet som er skrivet. Mm. For før det så føler jeg at vi er ok, enten så har vi slåss mot gærne folk, eller monster, eller sånn. Men her får vi liksom, oi, hva er dette her for noe vesen? Ja. Er jeg en annen dimensjon nå, liksom? Hva er det egentlig som foregår her nå? Og det er liksom, det er da du begynner å høre litt snakk om The Old Ones, og det er... Jeg følte vel at, ja, her skjer et skifte, for hva er det egentlig... Jeg trodde bare jeg skulle jakte på monstre, men dette her ser ut å være noe annet, da. Mm. Det synes jeg var veldig kult. En menneskeskapt gud, mer eller mindre. Mm. Mm. Som også er en lås. Ja, det jeg ikke liker med fighten, da, det er den der meteorangrepet hans, eller hennes. Ja. Som du på en måte... Du kan evade det, men noen ganger så bare skjer det ikke. At det føles som du liksom... Det er en fight som er veldig vanskelig å ha kontroll i. Ja. For det er så veldig mange fiender, og så er det det der meteorangrepet som bare kommer fra himmelen. Og så må du liksom løpe i sikksakk, og så prøve å få i noen slag, og så unngå edderkoppene, kanskje ta de først. Og så det er en utrolig tre ganger. Ja, det er en sånn her sånn rar sprint. Ja. Så, sånn gameplay-wise er jeg ikke sånn veldig fan, kjenner jeg. Og det er derfor jeg også gir fighten en D. Oi, en D? Oi, oi, oi. Mm. Daven. Ja, totalt sett er jeg høyere enn det. Ja, altså, jeg er kanskje på C. Som, ja, C eller B. Jeg klarer ikke å ta det kule i betraktning med det. Fordi jeg synes fighten i seg selv bare er så, wow. Ja, da er jeg på B, jeg. Ok, så to B er en C og en D. Mm. Vi ser da. Blir det C da? CD. CD. Stakkars rom. Ja, det var ikke noe rom for hun, for å si det sånn. Ikke det. Men det er sånn, fordi en av oss er redd for edderkopper. Nei! Det som er litt kult er at liksom, du ser jo ikke hva rom er før det står at det er en edderkopp. Nei, ja. Det er sånn, da er det da det blir ekkelt. Åh, men jeg er så glad i sekvensen. Den editen du gjorde der i din egen Let's Play-serie, Carl. Ja. Den der ekle gnikkefela, det synes jeg var perfekt. Jeg tror ikke med sånn gnikkefela, altså. Jeg skal gi en A. Nei, for sent. Bare for å få den opp på B. Ja, er det en ting også? Det er ikke lov å manipulate the vote, Nick. Men det hadde jo ikke gått, for hvis det er to på C, og en som er lenger ned, eller en på D og en på C, og jeg setter den på A, så vil den fortsatt gå på C, vil den ikke? Jo, jeg tror det. Jo. Ja, da setter jeg på A. Det hadde ingen betydning for noen ting, men vær så god. Vær okay. Så god. Let the record show. Yes. Og så The One Reborn. Ja, jo. Månen føda. Ja, fett. Ja, også en ganske flott cinematic. Ja, det er noe av det mest Bloodborne-ske i hele spillet, egentlig. Ja, ja. Jeg bare ser det. Jeg ser så for meg det der parret som har en romantisk tur på kvelden. Og så bare, å, se på månen. Og så, nei. Oi. Det ble en
jentespørsmålstegn? Det ble en. Logistikken der er bare en. Jeg synes det var litt rart at den var rød, men kanskje det kan være en fin natt for det, liksom, å ha en date. Nei. Her er jeg ganske lavt ned, da. Ja, det er ikke en høydare for meg, sånn fight-messig. Det er en veldig irriterende boss. Ja, det er veldig bein, the boss. Ja, det er veldig vanskelig å få oversikt. Det er mye armer og bein, ja, det er helt riktig. Ja. Det var faktisk kallnavnet mitt fra mine foreldre når jeg var liten. Det var armer og bein. Ja. Det er sånn, jeg liker den ikke, fordi jeg vet ikke helt hva han skal være. Ja. Ok, da satt vi i resten av Bloodborne-bossene på F. Neida, men det jeg husker med den bossen er at den er usedvanlig tanky. Den har vilt mye liv. Og så tar den noe vilt mye liv også. Og det er veldig vanskelig å finne et safe spot. Enten så får du en fot rett i trynet, eller så blir du spydd på, eller så regner det lik oppå hodet ditt. Da er det de der magikerdusten også. Ja, du må liksom ta deg en runde først for å være safe. Første gang jeg spilte Bloodborne, så bare rusha jeg bossen med Holy Blade. Bare uten å bry meg om damene på toppen eller noen ting. Og bare vant på første forsøk. Nice. Men det var bare flaks. Det er ikke sånn du skal gjøre det. Nei, ikke det. Det jeg også tok One Reborn på første forsøk, husker jeg. Men det var etter ømfintlig heksetrimming på toppen der, ja. Jeg er ganske glad i den bossen her, ja. Jeg synes det er en utrolig kul opplevelse. Ja, det er en veldig fucka jævel. Det er ikke så veldig mange liken. Nei, og jeg synes konseptet er litt stilig med at du skal slåss mot noe som akkurat har blitt født, liksom. Bare, okay, hva er dette for noe rart? Jeg prøver å liksom både registrere hva jeg slåss mot, og så prøve å finne ut av hva som bossen er og sånn. Men det blir gjort så mye bedre etter hvert. Ja, det gjør det. Ikke bare litt heller sånn skikkelig, oh my god. For dette var vel på en måte skuttet i sluttproduktet, i hvert fall den våkne verden, til den der The School of Menses. Den er grei! Ja, det husker jeg ikke. Den ble helt stille. If you say so. If you say so. Du. Ja, nei, men som en bossfight er ikke jeg veldig fan. Jeg synes den er litt for kaos. Jeg føler aldri at jeg liksom vet om det kommer til å gå bra eller ikke. Ja, og det teite angrepet hvor han vigler alle lems, bare. Ja. Hvis jeg står feil der, så er jeg død uansett, liksom. Og plutselig så er hele bakken gør, og du får ikke gjort så mye med det. Nei, og den gjør vondt. Ja, den er det. Jeg er på D her. Jeg er på C. Jeg er på B. Jeg er på E. Oi, er du på B, altså? Oi. Vi er på hver vår. Da blir det D, tror jeg, altså. Det gjør nok det, da. B, C, D, E. Ja. D, One Reborn. Det er One Reborn. Og så har vi Amygdala. Amygdala! Som er noe som har med frykt å gjøre i lillehjernen, er det ikke det? Jo, det er fryktsenter i hjernen, er det ikke det? Det er ganske kult. Ja, i hvert fall feelings and such. De er mye gulle. Du slåss jo mot henne i marerittet. Det gjør du. Ja, dette er min andre panikkboss. Ja, hun er ikke så mindre mareritt designer, for så vidt. Det er så lange armer, og så er det så svær. Og så er det veldig kult at når du får noe insight, så ser du det overalt. Ja, for det er jo det jeg husker bossen. Ja, ikke sant? For det er det jeg husker bossen for, sånn, egentlig. Ja, for jeg er veldig, veldig glad i designet på bossen. Ja, veldig kul. Ikke en sånn mega-fan av selve fighten, men designmessig utrolig kul, altså. Jeg synes, selv om det er metal as fuck, at den river av seg armene og bruker de som slegger, ja. Så synes jeg likevel det er kanskje den verste feisen i fighten. For da må du liksom hele tiden prøve å være under den, og få liksom tak i armene på et eller annet vis, men da bare fortsetter han å hoppe. Blir du treffet av det, så er du ganske dev. Det er ikke så lett å komme bort på. Det er ikke så lett å være borte. Det er ikke det. Nei, jeg tror jeg ligger på C på Amygdala. Jeg gjør nok B. Jeg er også på B. Jeg er også på C. Oi, han sjekker de ned her. Da skulle Rude sagt før, men da hadde tatt den på av, vet du, så hadde den gått på B. Ikke sant? Ja, det er ikke lov å manipulere sånn, Nick. Bolts!
Men så skal vi til Castle Cainhurst. Martyr. Martyr Logarius. Ja, det synes jeg er en av de vanskeligste bossene i spillet. Ja, uten tvil. Hva er det? Han har resistance til alt, og det gjør han veldig jobbete. Men han er også kanskje den mest Dark Souls etter bossen? Ja. Ja, det er helt sant. Han er liksom en gammel konge med en medieval setting. Jeg liker den veldig godt. Det var også veldig jeg også liker den fighten her kjempegodt. Det var veldig magisk, for første gang jeg spilte gjennom, så var jeg jo ikke her. Nei. For alt er optional. Så andre gjennomspilling, så bare, oi, dette stedet er sikkert bare tilgjengelig på New Game Plus. Det var sånn det var. Ok, fett. Og ja, så har vi en skikkelig kul boss her også. For det skal sies, det er litt kryptisk hvordan du kommer etter Cainhurst. Det er det. Ja, helt optional, hele det området. Mm. Er det? Men som vi vet, det er ikke noe som heter et optional-område i et fremstånd. Nei, det er det ikke. Helt riktig. Ikke hvis jeg vet at det finnes, liksom. Jeg har lyst til å si at det deva sånn rundt 30 ganger på Logarius første gang jeg kom til den. Sikkert jeg også. For han var jævlig, rett og slett. Ikke nødvendigvis for at han gjør så forferdelig vondt, men det er så mye som skjer. Og nettopp det at han har resistance til absolutt alt, betyr at det er ingenting som er veldig effektivt mot den. Og han har jo veldig mye liv da, når du kommer til han til et vettu tidspunkt i spillet. Så veldig kul fight. Kul bildløp. Og du har jo fått høre om han. Det er sant. Jeg assosierer han veldig med Marluxia fra Kingdom Hearts. Han er også en sånn rosa side. Ja. Og så er arenaen veldig, veldig kul. Ja, det er liksom på toppen av taket. Ja. På taket. Jeg er liksom glad at det bare, ja, vet du hva? Her skal vi ha en kul boss. Her skal vi bygge, og her skal vi bo. Ja, for jeg liker liksom at noen tenker også på at vi må ikke bare tenke på bossen, vi må tenke på hvor vi slåss mot nå, da. Og det synes jeg Bloodborne gjør helt. Det er tre stjerner i boka, liksom, for det Bloodborne. De er flinke på det, ass. Location, location, location. Ja, så han har en veldig kul boss-arena. Det snøer vel også, gjør ikke det? Ja, det tror jeg det gjør. Det er hvertfall snø på taket. Nei, så var det veldig kult at han er en så stor kontrast, for han er straight up en wizard. Kaste magi left and right og... Han er necromancer. Ja. Han driver og lobber ut sånne sjeler. Dark Souls, kan du si. Men I see what you did there. Han er fortsatt ikke favoritten min. Nei. Kult design. Men jeg synes ikke B, ja. Jeg er oppe B. Ja. Jeg kan gå med på en B der også. Ja, med på det. Eller sånn, kanskje litt nærmere enn A egentlig, men... Da blir det nok med. Yeah. Men så skal vi til Kof og som sier Kof. Du jo, ja, press Nicolas Cage. Jeg vet ikke hva jeg synes, altså. Nei. Han er veldig minneverdig fordi han er så morsom. Grant hans eyes. Men fighten er jo bare en sånn der du leker sisten min. Jeg gjør det. Og så har han et angrep som er sånn ekstremt farlig. Ja, det begynner det jo med sånn 7 av 10 ganger når du dropper ned på den og skal ta siste biten av helse på den. Jeg skjønner hvorfor han bruker det, for det er ganske OP. Siste gang jeg spilte Bloodborne, så kom jeg helt til New Game Plus, tror jeg. Altså min tredje eller fjerde gjennomspilling. Det der var den verste fighten. Uten tvil. Ja, den scaler ganske brutalt. Ja, og man ikke har one-shotet det før, for å si det sånn. Ja. Nei, jeg synes ikke den fighten her er kjempekul. Nei, han er morsom, som du sier. At du hele tiden blir taunt av han, det er for så vidt og fifi. Og det er morsomt å cheese den. At du står liksom på toppen av et plan over han og kaster poison-knivet på han, så han hele tiden bare snubler ut av dette her speilet sitt. Men det hjelper jo ikke. Nei. Her er jeg litt på fill in the ranks og gi den ned. Jeg også er på E, faktisk. Nei, jeg tror kanskje jeg er på F, ass. Nei, han er jo han er litt morsom, da. Ok, så han er litt morsom, så han får E. Majestic! E fra meg også. Da blir det E. Nice. Du har vært flinke til å bruke hele skallen her. Er det?
så er det en av de, det som kan være siste boss i spillet, hvis man spiller Bloodborne feil, holdt på å si. Ja, hvorfor er dusten der, liksom? Det er jo andre bosser før det. Murgos Wet Nurse. Herregud, altså. Kanskje bare putten på F med en gang, var det sånn? Bare for å... Nei. Mest fordi at dette er uten tvil den bossen jeg sliter mest med. Ja, for det synes jeg er veldig fascinerende, for det er den ene bossen i spillet jeg aldri har slitet med. Nei, jeg sliter veldig med alle de andre, eller veldig mange av de andre. Nei, jeg liker bossen faktisk veldig godt, altså. Ja, det er utrolig kult design. Skikkelig kult design. Også det med at det er griding i bakgrunnen, som gjør meg skikkelig uvel, for bare, å herregud, hva er... Og at musikken bare er den der lullabyen, den spilledåsesangen til Gascoigne, faktisk. Skikkelig stemning, og så synes jeg det der tåkeangrepet. Det tok litt for lang tid, for jeg skjønte at jeg bare kunne løpe rundt for å dodge den, men noe som også gjør det så vanskelig, for jeg har ikke lyst til å spille sånn, jeg vil på en måte dodge skikkelig. Men jeg synes det er fett også, fordi disse tentaklene, og den fasen er veldig, veldig kul. En kjempesvær kråkedame uten huet, som har 6 armer og en kniv i hver. Ja, men er ikke hele bossen egentlig usynlig, det er bare kappa som syns? Hendene er vel også synlige, og vingene... Ja, vingene er synlige, kanskje. Jeg har bare alltid sett på den bossen som liksom en som klær uten form. Åja, sånn, ja. Ja, det er kult. Det er litt kult. Så er det noe med navn også? Altså, Wet Nurse er jo en ting. Ja. Det høres så ekkelt ut her. Ja. Er det jordmor? Nei. Ja, det var en vane, som særlig rike mennesker da, for lenge siden, å sende bort barna til å bli liksom, ta spedbarnsperioden hos noen andre. Ok. Ja, så de hadde jo melk og fra pipper og sånt. Ah. Bare ikke deres faktiske biologiske mor. Nei, jeg skjønner. Det må jo skape noe abandonment issues i barn, og bare ha en annen mamma i starten. Melkemor? Kanskje det. Melkemor, ja. Nei, men hva synes jeg egentlig? Fordi det er en ganske kul fight. Og stemningen er top notch. Jeg synes den er skikkelig creepy på grunn av den musikken. Du skal ikke ha det lullaby-teamet her, liksom, når du ser sånn ut. Altså bare lore implications er veldig, veldig kult, den bossen her. Ja. Jeg gir en A, jeg. Jeg er nok på B, nesten C. Jeg også, jeg gir A, selv om, Jesus, må du egentlig være så vanskelig. Da tror jeg det blir B, for jeg er også på B, altså. Ja. Da blir det B. B for B. Ah, kan jeg bare si en liten ting til? Det er altså uten tvil når bossen som har stresset meg mest, fordi det tar så lang tid når du har tatt den, til at bossen faktisk er ferdig. Ja, det er sant det. Og det husker jeg var sånn der, ok, greit, nå kommer fase 2. Hallo, bare just finish me, nå tar det til for lang tid, altså. Og så stopper liksom den webben og gråter og sånn, og det er ordentlig stilig. Og da dukker opp Nightmare Slane. Ja. Ja. For det, ja, da fikk jeg, ja, hva er det jeg slåss på nå? What did I just do? What did you do? What did you do? Men ja. Ja, så går vi over til litt optional områder. Celestial Emissary. Celestial Emissary, the big alien. Ja, fordi her er jeg litt forvirret. Er det her hvor det er mange, eller er det her hvor det er sånn fire? Ja, ok, ja. Stemmer. Ja, der er det mange små. Kajuna. Ok. Og så blir den ene lille svær til slutt. Ja. Jeg synes jo ikke denne fighten er noe særlig den heller, for så vidt. Nei, jeg synes arenaen er veldig fin. Ja, Lumen Garden. Det er svære solsikkeblomsten, eller hva det er for noe. Den er kjempefin. Men fighten er litt sånn filler, kanskje? Ja, det er en token boss. Jeg er veldig glad i området. Jeg synes hele det området er dritkult. Ja, hele området. Liksom opp, hele Upper Cathedral. Helt på toppen. Ja, ikke sant? Det er kjempestilig. Det er uten tvil også kanskje den ekleste plassen i spillet. Det er veldig ekkelt. Og jeg liker at den også en sånn boss som understreker at det er ikke bare, det er noe annet her enn bare monster, liksom. For jeg fikk altså at, oi, det er aliens også, ja. Ja, fordi disse er jo mennesker. Ja, er det dette her som er The Orphans, holdt på å si? Ja, dette er liksom, hva får du hvis du bare, skulle si, intravenøst fôrer mennesker med insight? Det gir en... De har veldig morsom jiggle physics, da. Ja, jeg er glad i the jiggle. Ja. Nei, jeg synes designet deres er så unikt.
Ja, for de er veldig sånn, når de først ser deg, og de begynner liksom å løpe etter deg med hendene utstrakt, så er det veldig sånn toddler-feeling over det, som gjør det egentlig litt, enda litt eklere. Mm. Det er sant. Men jeg tror ikke det hjelper, så jeg gir en E, faktisk. Oi, oi, oi. Ja, men, jeg driver og vipper mellom D og E, men, ja, men her, kanskje, think, kanskje det på grunn av arenaen. Ja, yeah, think of the jiggle and the arena. Det er jo ikke, det er ikke bossens fortjeneste, på en måte. Jo, det er jo teknisk sett. Jeg sier C. Ok, da skal jeg trekke enda lenger ned. Blir det F, fordi dette er en vanlig fiendespill. Lenge før du kommer hit. Ja, jeg er i hvert fall på D. Kanskje litt lavere, men nei, jeg holder meg på E. Sier D. Jeg liker eventet. Så vi har to D-er, en C og en E. Da blir det, da. Da blir det. Det er Ebrietas, daughter of the cosmos. Ja, det er den jeg føler meg verst for å drepe. Ja, er det? Ja, fordi hun bare sitter jo der. Ja, er det. Men da går det lære seg. Er det ikke sånn at Ebrietas er kilden til mye av blod og sånn? Jo. Jo. Det var hun de fant i katakomben. Riktig. Ja, og hun ble forlatt av de andre og liksom. Ja, bra. Du bare sitter der, og så skal jeg bare der det er løs på. Det tar litt tid før kampen starter, fordi et slag er liksom, nei, jeg kjenner jo ingenting. Hvorfor skal jeg bry meg? Og så plutselig så blir det en fight etter hvert. Men på den andre siden så er hun veldig ekkel. Ja, hun er veldig ekkel. Hun ser ut som hun fikk noe til mors i som ansikt, for det er sånn. Ikke vær så shallow da, dere. Det er en personlighet her. Ja, det er en ny personlighet, så er det sant. Det er innsiden som teller. Ja, ja. Dette er den, eller hele det området gikk jeg glipp av i min første playthrough. Ja. Så jeg og da prøvde å slåss mot Ebrietas for første gang på Dungeon Plus. Ja, da for juling. Ikke så bra det. Nei, jeg satt lenge jeg vant, med Ebrietas. Men det tok tid. Hmm. Nei, hun er vel kanskje den mest Lovecraftian av alle Bloodborne-bossene, kanskje? Ja, hun er liksom en mer squishy, falleferdig Cthulhu, nesten. Ja. Det er noe squiddy over hele greiene, for hun har også vinger. Mm-hmm. Hun har mange tentakler, både på beina og armene, og så er det jo det trynet da. Åh, den approachen er så sykt kul. Når du ser de vingene, og du tror det er en drage eller noe. Ja, du gjør det! Og så snur den seg, så er det den der fucka greia der. Bare den. Wow, det var. Hva er den plassen heter igjen? Det er Altar of Despair. Det var slemt, Snik. Wow, Carl. Ja, det er veldig mye rart nede der. Følte meg litt ferdig når jeg sa det. Det er noe med det at hun sitter og griner, som holdt på å si, foran en statue av Rom. Ja, det er sant. Det er veldig mye rart med den, med den tuten. Mm. Så er det jo en dritvanskelig fight, men også en veldig kul fight. Veldig kul fight. Så her er jeg kanskje på en A. Også litt sånn som Bloodstar Beast, at hun, når hun får inn den der, den, når hun går i siste phase, og hun får den der svære auraen rundt seg, da er det litt sånn, ok, nå er det fight or flight. Mm. For meg er det nok en A. Jeg er på B. Jeg er nok også på B, for jeg synes design er kult, men bossen, selve kampen er litt opp og ned for meg. Det eneste bullshit jeg synes med den fighten, det er den når han bestemmer seg for å charge. Ja, det stupeangrepet liksom. Det er Ja, hvis du bare gjemmer deg bak mellom beina. Nei, men det er når du er foran henne, og hun bare, hun liksom lener seg litt tilbake, og så begynner han bare å charge. Ja. Jeg tror jeg kommer meg unna den helskina sånn 1 av 10 ganger. Ja, for jeg tilbringer hele fighten bak mellom beina. Ja. Så der står jeg ganske trygt. I heard it when I said it. Yes. Nei, men ok, blir det B da, hvis det er 2 B'er og 2 A? Ja. Da blir det B. Det er greit. Men så nærmer vi oss slutten på spillet. Dette er jo ikke en diskusjon engang, håper jeg, altså. Ja. S. Ja, S. Kan vi ikke bare sette på S da? Jo, jeg tror vi bare kan slenge noe på S, men det er jo. Og så kan vi gushe, ikke sant? Fordi, men det er noe med de hunter-fights i Bloodborne, ass. Ja, det er det. Alle de duellene i spillet er helt fantastisk-mysteriestisk. Nå er det et ord. What you said. Yes. Yes. Ja, men, det, ja, men her, vet du hva? Jeg sa akkurat det samme. Ja, ikke sant? Alt er riktig med Grimfighten. Ja. Den er vanskelig, men ikke
den er ikke bullshit. Nei, den er litt sånn, hva er ordet jeg leter etter? Metodisk. Ja. Det eneste attacket hans som jeg kanskje synes er bullshit, det er når han hopper opp i lufta, og så skyter han det som et vindangrep med jorden sin. Ja. Den føler jeg treffer meg også 9 av 10 ganger. Jeg tror det er en måte å unngå den på, men jeg husker aldri hva det er. Det er nok. Det er bare, jeg er for dårlig at kaste stein. Mm. Men ja, nei. Scenen, du er jo tilbake in the dream, og everything is on fire. Literally, ja. Literally, ja. Du har månen i bakgrunnen, den fantastiske musikken som spilles i bakgrunnen, som er skikkelig trist. Ja. Det er liksom ikke noe sånn bombastisk, det er den Gwyn-følelsen i musikken, sånn sett. Og det faktum da at dette er kanskje da den eneste vennen din gjennom hele, bortsett fra dere da, selvfølgelig, gjennom spillet, når du fader med å slåss mot han. Jeg liker at han har vært til stede helt fra første cutscene, liksom. Vært en del av hele opplevelsen. Og så lenge og før det gjennom, sånn rent tidsmessig. Han liksom, det var han som fant opp trick weapons. Stemmer. Han reiser seg opp fra rullestolen. Ja. Og viser seg at shit, han er fortsatt badass. Og, ja, veldig badass. Og kanskje en av de kuleste musikkpisene i spillet. Den fighten her. Har en Lady Maria som har lyst til å snakke med deg, Carl. Ja, det I know. Det er derfor jeg har en av, og ikke den beste. Ja. Ok, greit. Ja. Men ja. Nei, German er fantastic. German's best boy. Ja, for det er ikke mange liksom FromSoft-bosser som jeg setter som perfekte bosser, liksom. Mm. Men det, akkurat denne her har liksom alt det jeg vil ha fra en legendarisk bossfight. Spesielt liksom det som er, som egentlig var den siste for min del, da. Nei, arenaen, så stilig, musikken, dritbra. Men det jeg liker aller best med den er bare konteksten, historien, hvorfor han slåss mot deg og sånn. Synes jeg var kjempekult. For jeg sa jo liksom ja første gang med at han skulle release me from the dream, ikke sant? Ja, du gjorde det. Ja, for jeg liksom bare, jeg er ferdig å hunte liksom, og ja, hva er det jeg skal gjøre her da? Jeg gjorde jobben min liksom. Og han er veldig sånn, ja, men vet du hva, godt jobba du. Da skal jeg, ja, end your suffering, så kan du våkne opp i den virkelige verden. Og jeg synes bare det konseptet med at det er en boss som prøver å liksom, prøver å fjerne deg fra marerittet, og du som prøver å gjøre det samme med han da. Mm. Han dreper deg fordi han er, på en måte er glad i deg liksom. Og da synes jeg det at du gir han på en måte det han prøver å gi deg. Nettopp. Liksom, med å fjerne deg fra The Nightmare, og det er så kult. Hva er han sier for noe når du dreper han? The hunt and the dream were long. The night and the dream were long. Night and the dream were. Ja, det er det perfekte eksempelet på at en boss kan være kjempekul alene på hvordan han fungerer, men så fort du putter inn noe god lore og historie og hvorfor han slåss og sånn, så ja, det er helt fantastisk. Ja, det er et drug jeg elsker når det blir gjort så bra som det du gjør her. Ja, det er litt sånn der Ishin-aktig. Ja, det er akkurat det. Ja, ja, ja. Nei, han er best boy. Skulle vi hatt noe over S, så hadde jeg satt den der, liksom. Ja, ja, ja. Ha. Men, det er en boss til. Ja. The Moon Presence. Ja, Gaia. Igjen, veldig kul. Visuelt, ja. Ja. Ja, ja. Kanskje. Det knytter jo den her veldig tett til German, som en opplevelse, da. Ja, fordi på en måte så føles han mer ut som en phase 2, sånn sett. For som en standalone boss, så er det jo virkelig ikke noe skryt av det. Nei. Nei, han er veldig lett. Veldig lett. I hvert fall hvis du så fort du skjønner at du kan regain all den helse han tar med den der 1 HP-angrepet. Ja, og så har han veldig lite posture, eller hva det heter for noe. Ja, ganske uimponerende fight, sånn vanskelighetsmessig. I hvert fall rett etter German, så møter du det der. Ja, sant. Men veldig kul. Veldig ekkel. Og da at du slåss jo da mot det som er kilden til marerittet. Eller The Hunter's Dream, mer bestemt. Det er som er, du hører jo om Pale Blood gjennom hele spillet. Yes. Det er jo Moon Presence som er The Pale Blood. Det er det. Det er ganske kult. Jeg har også skikkelig konflikt da, fordi jeg synes bossen er litt, han er litt pushover, rett og slett. Veldig pushover. Til å være, ja, the main antagonist nesten i Bloodborne.
til å være en alien-gud-ting. Ja, så det eneste gudangrepet var at jeg fikk ett liv, men det fikk jeg jo tilbake ganske fort når jeg slo, liksom. Ja, bare spin to win, da, så er det fullt igjen. Men det er jo noe litt kul storytelling her også, da, med at du har blitt så mektig at du kan herse nå med guden av den drømmen, liksom. Ja, fordi det at du blir jo embraced av den da, hvis du tar Gurman. Og da får du jo hans plass, mer eller mindre. Mm. For det viser seg at det var jo det som skjedde med Gurman. Men hvis du gjør det secret shit i spillet, så er du plutselig stor nok til å innflyte hele marerittet. Det er ganske kult, altså. Ja, jeg elsker historiedelen med det. Jeg kunne nok bare ønske at han hadde litt flere stilige tricks oppe i sliv, siden han er gud. Jeg vet ikke hva det skulle vært. Bytte arena, eller forandre på drømmen, eller bare et eller annet, noen sånn reality guddommelige greier, da. Men han klarer fortsatt ikke å drepe deg med, da. Nei. Litt mer anime, rett og slett. Hadde vært litt... Hadde ikke gjort noe. Ja, jeg tror jeg ligger på som en boss, bare. Så ligger jeg nok på en D. Jeg ligger nok på en C. Hei. Ja, men han er utrolig lite memorable for å være en siste boss. Jo, men det er noe med liksom at den avslutter opplevelsen og kommer rett etter Gearman og er et resultat av at du har gjort noe greier tidligere da, i spillet. Noe skjult, liksom. Ja, men siste boss, liksom. Jeg synes Ebrietas er mer minneverdig enn Moon Presence, for eksempel. Ja, det synes jeg også. Jeg synes ikke den er så... Den ser sånn otherworldly og kul ut, men... Han er veldig kul visuelt og lore-messig og blæ, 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 men... Jeg husker nok best introen, liksom. At den gjør seg til kjenne. Det er på en måte det jeg husker best, da. Når den bare senker seg ned foran månen, og du får den siluetten, det er jo... Ja, han har helt klart style. Ja, litt Mewtwo-energy. Veldig style over substance. Ja, fordi når jeg tenker meg litt om det, dette er jo på en måte den største hemmeligheten i Bloodborne. På min del, at det faktisk er en hemmelig boss hvis jeg spiser disse greiene, liksom. Mm. Og så er dette her på en måte belønningen. Jeg liker at du kaller det disse greiene. Ja, vi trenger å si nøyaktig hva det er, liksom. Men, Eplepei. Ja. Ignorance is bliss and all that. Disse løkringene, liksom, de var ganske greie. Ja. Nei, ja, så jeg husker jeg ble kjempegira av den cutscene, men veldig skuffet av kampen. Nei, jeg skal ikke stå på barrikaden her. Nei, for meg så er det. Hva er det for dere? Se. Vi sier se. Jeg tror jeg... Nei, ja, ok, ja, vi sier se. Ok. Ja, jeg legger meg da også på se da, bare for å være en del av gjengen. Ok, da blir det se. Men siste bosskap måtte ikke havne på se, så det er egentlig greit også. Så har vi, før vi kommer til DLC-en, så har vi noen Chalice Dungeon-bosser. Ja. Vi tok ikke alle, men vi tok de som var unike for The Dungeons. Stemmer. Første der er Undead Giant. Ja. Det er alltid, jeg alltid synes de har vært ekstremt gratifying for den der pimple-poppinga du gjør på... Ja, de har noen skikkelig kriser som er litt trynet, folk trodde det var faras. Ja. Ja. Det er, du får sånn immediate feedback når du popper i. De liksom bare kneler over og... Au! Det er litt sånn der Resident Evil head-popping. Ja, men det er det. Du pop the weak spot, see it explode. Veldig gratifying. Når det er sagt, så kommer jeg vel til den første challenge dungeon så fort som mulig på min første playthrough. Og den første Undead Gianten, den satt jeg lenge på. Ja, han er ganske tøff. Er han tøff. Som har den der chainen, eller er det... Han har sånn jo på armen. Ja, det stemmer, det er det han har. Og så er han med slegge og chains. Og så er en dude med fucking skandal på armen. Riktig. Ja, det er kult. Ja, veldig, veldig kult. Jeg tror ikke jeg spilte Chalice Dungeons før jeg liksom begynte å gå tilbake til spillet. Jeg tror ikke jeg var innom der første gang jeg spilte igjennom. Nei, jeg kan ikke huske det. Nei, Du ble i hvert fall ikke ledet dit i Fyll med tull-spalten, i hvert fall. Nei, det er det jeg mener. Men du må vel ha tatt den for å ha platinum? Ja, for det var da jeg skulle gjøre et sånt type run, at jeg begynte å skjønne at man måtte innom der. Riktig. Det du trenger derfor er vel et par våpen, pluss den aller siste bossen, og for å komme til den siste bossen, så må du ha tatt alle de andre bossene også. Noe sånt. Stemmer. Mm.
Nei, The Giant er mest minneverdig på grunn av den kvisa, egentlig. Ja, veldig gratifying å poppe. Det er så trist. Det er det. Ja, jeg synes den er kul. Kanskje litt basic, på en måte. Han er, han er veldig Dark Souls. Ja, han er en veldig sånn typisk boss. Ja, det er han. Så jeg ligger mellom C og D, kanskje, på han. Det var en veldig bra måte å si det på, egentlig. Ja. Jeg ligger på C. Jeg er også på C. Jeg tror jeg kanskje er på D der. Jeg er nok også på D, så da trekker vi ned, dessverre. Pum, det. Du har bare lyst til å lage en sånn der fin form, du, Carl. Ja, det blir sånn, der, det blir sånn tvangstanke, og bare få det mest mulig rett. Og... Hvis du sier E nå, så er det jo bekreftet, liksom. Ja, nei, men Keeper of the Old Lords, her må jeg kanskje muligens minnes litt på hvem dette er. Ja, samme her. Det er en sånn dude med heksehatt som kaster ut masse flammer. Og så har han et veldig fancy sånn langt sveid. Åja, det er han, ja. Han hatet jeg. Ja. Han var så utrolig irriterende med de flammene. Og han hette, den havner på E. Nei, det... Åja, han, ja. Han hatet jeg. Åja, han, ja. Ja, faen, fuck han. Ja, men det er helt riktig. Nei, altså... Jeg synes den var kul. Han har et ekstremt satisfying moveset for å parry. Åja. Nesten annervert attack han gjør. Og de gjør den veldig fort. Kan parries. Så du kan liksom bare chain parry jævlen, og han får ikke gjort så veldig mye. Annet enn at du får skikkelig heftig drip av dretten, så er han jo litt basic han også, egentlig. Ja. Jeg synes han er mer kul enn Giant, men... Ja, det synes jeg også. Ok. Men er det opp til B, liksom? Det er jeg ikke helt sikker på. Samme på en måte ikke, for han har ikke kvise. Og den kvisa var skikkelig glad for å henge. Det er rar standard å ha. Ja, men det var visual ASMR, faktisk, å poppe den kvisa til Giant. German var kul, men... Ja, han hadde ikke kvisse. Nei, jeg er fortsatt på C. Han er over Giants, men fortsatt ikke nok til B. Nei, jeg tror jeg sier C på han også. De eneste minnene jeg har fra han er negative. Ja, jeg er litt der selv. Men sier D da. Ja, nå har jeg blitt litt opptatt av den formen, så jeg faktisk... Drit meg dette da! Subjektivt, ikke osødde. Er det Rune som er ja, men svensk forskår. Nei, jeg gjør ikke det. Ja, hva sier du, Rune? Nei, men jeg husker også at jeg ikke var noe glad i den bossen. Så jeg er nok på E også. Det er helt oppriktig. Da blir det det. Nå er det på det da. Og så har vi det kan bli en fin form dette også. Så blir det Bloodletting Beast der neste. Ja. For den husker jeg ikke så mye. Den er en kopi av Bloodstarved Beast, ikke sant? Nei. Nei. Dette er han som ikke har huet plutselig. Ja, det er to versjoner. Ja, stemmer det. Det er en som har... Det er den som var så vanskelig. Ja, han gjør veldig vondt. Han har jo et av de kuleste angrepene i spillet, i min mening, som er bare å dubbe The Falcon Punch. Han er jo kjempesvær å gå på to bein, men da legger han seg ned på alle fire, og så bare drar armen sin som en jævla korkopptrekker, og skyter han ut som en sånn spring sak. Ja, kult. Jeg synes han er kul. Han er jo bare en kjempesvær varulv. Men han er en sånn gå i mellom beina på boss. Og det er ikke så voldsomt mange av de i Bloodborne, synes jeg. Nei, den her liker jeg godt. Dette er en av mine favorittbosser fra Chalice Dungeons. Og han hendelsen er jo grusom, sånn visuelt messig. Huet bare driver, eller der hvor det ikke er noe huet, bare konstant spruter blod, og plutselig finner du ut at hei, det er en bendelår, minner meg. Og skyter den ut og begynner å knafse på det. Er det her forgjengeren til Guardian Ape? Ja, i hvert fall, ja, tror jeg nok. I hvert fall med ormen. Og formen, faktisk. Ja. Ormenform. Ja. Ormen i formen. Jeg gir han her en B. Oi, oi, oi. Jeg er også på B. Nick? Jeg husker ikke hele kampen så godt. Kanskje det er lurt å stå over her. Jeg
Nei, for jeg også er litt der, altså. Jeg husker deler av den, men jeg husker ikke nok til å liksom... Jeg husker ikke helheten, kanskje? Nei, jeg er også der. Jeg vet hva, kanskje jeg står over på den her. Ja, jeg hadde nok gitt en C, men i og med at dere husker den bedre, så kan dere ikke komme på B. Da vet du... Da blir det B. B for B. Og så har vi Watchdog of the Old Lords. The Beach. Han the er beach. Grunnen til at jeg hater Chalice Dungeon, fordi han her er så kul. Hæ? Han satt hele standarden for Chalice Dungeon bare, det er sånn du kommer til å være her. Ja, sånn. Fett. Og ingenting klarte å leve opp til han for meg. Ja, for han er en veldig kul boss. Han er kul, men han er også veldig irriterende i de vanskelige Chalice Dungeons. Og det er han. For han har den der flammegreiene som er veldig vanskelig å unngå. Men igjen, han har jo 4 kvisser. Ja, du sier noe. Ja. Og jeg elsker de der beastfightsa, hvor det faktisk føles som at jeg slåss mot et vilt dyr, liksom. Ja, du er fetisj for dyr. Ja, det er kule animations og stilige boss mechanics og sånn. At han hopper rundt og prøver å jakte på spilleren, og at han brenner. Og så har du faktisk et OG soundtrack. Ja, fordi dette er kanskje mitt favorittsoundtrack fra Bloodborne. Oi. Jeg elsker den hvor disse operasangerne eller hva det er bare tar i skikkelig. Og så hører jeg noe som bare, vent, er det God of War 2 main theme som er der også? Dæven, nå ble... Ja, men og det skjedde også mens han eksploderte, så jeg fikk en sånn der, herregud, han matcher ikke bare musikken, han vet hvor kul han er, liksom. Ja, så synes jeg designet hans er kul, for han brenner og sånt, men han er dratt rett ut av Berserk. Det er bonuspoeng. Han ser veldig lik ut som ulven. Nei, så... Jeg tenker jo at han er litt sånn... Det er kanskje litt slemt å si, men litt discount Sif. Nei! Det er det jo ikke. Er det ikke det? Nei. Det er ikke... Han har en helt annen fil enn Sif. Ja, jeg synes også satt opp mot Sif, så han har mye mer kulere moveset og flere moves og... Jeg vet ikke, etter Dark Souls 1 og 2 som hadde hver sin sånn svære beast dog type fight, så kom denne her som den tredje. Jeg vet ikke, den traff ikke meg like hardt. Men han er jo ikke så svær heller, men han er så rask. Han hopper rundt. That sounds like a you problem. Ja, vet du hva? It really do. Altså, it sounds like a you problem. Ja, sorry da. Det er greit da. Du er vel bare kattemenneske når de ikke har svære sverd, antar jeg, de hundene. Ja, nei, det er ikke så mange kattebosser da. Nei, det er sant. Det kunne vært litt flere av de. De hersens kattene i stedelse i Dark Souls 2. Nei, dette er en av mine all-time favorittbosser i FromSoft. Ja, nei, det er det ikke helt på topp for meg, det er det ikke. Men han er pretty cool. Ja, det var bare perfekt øyeblikk når jeg slåss mot han også. Han var vanskelig, men ikke for vanskelig. Og det var en av de få gangene hvor jeg virkelig... Jeg pleier å bli litt distrahert av liksom hvordan soundtrack er og sånn, fordi jeg er så opptatt av bossen, ikke sant? Nå fokuserer jeg på bossen, men her var en av de få gangene hvor jeg var sånn, herregud, ikke bare er det en cool fight, men that beat da. Den musikken er ganske kul, altså. Og så er det litt kult fra et strategisk standpoint at de beina hans, de kan du bare brekke én gang. Så da kan du selv velge om, skal du åpne skikkelig hardt og bare brekke alle sammen på rad i begynnelsen, eller skal du ta det litt sånn etter hvert? Kanskje blir du saving grace helt på slutten. Og jeg er glad i bosser som eksploderer av og til. Det jo. Nei, han... Jeg gir det nå, jeg. Ja, jeg er super biased, men han får S av meg. Oi. Oi, oi, oi. Jeg er skikkelig. Jeg er på B. Jeg er på C. Ja. Ja, men da blir det S, da. Hør du hva du sier? S. Hvis det er S, A, B, C, så er det vel teknisk sett en B? Ja. Vel, S-en min er sterkere. Fumerian Elder. Ja, Fumerian. Jeg synes den ene... Det er den der teleporting-motherfuckeren, er det ikke det? Nei. Det er en dude med... Jeg får for meg at han har stokk. Ja, fordi jeg tror også det er stokk, men så blir den til en andre ting. Mm-hmm. Ja, fordi det er han med staven. Ja. Men dette er jo... Fumerians er jo de som lagde Chalice Dungeons, er det ikke det? Altså forgjengerne til de som bor i Arnhem. Ja, det var... Før det var menneske, så var det Sumerian. Riktig. Ja, fordi vi slår de to her sammen, ikke sant? Ja, det synes jeg. Ja, ok. Skal jeg bare google, eller tenke skikkelig hardt?
Fordi jeg synes den der, ja, tenk skikkelig hardt. Jeg synes at han hadde flammevåpen som tok andre former og sånn, synes jeg var skikkelig stilig. Ja, han er veldig visuelt kul. Du har han som har stav, og litt sånn Pyromancer-type, og han gjør jo om staven til forskjellige ting. Ja. Og så her er han andre som hadde en sigd. Riktig. Yeah. Se her, ja. Men nå sitter jeg og ser video, han teleporter han, altså. Gjør det? Ja. Men er han en motherfucker? Det er det som er. Ja, det er kanskje litt vanskelig å si helt sikkert. Jeg synes aldri at den ga noe sånn veldig stort inntrykk, annet enn at... Åja, han hadde noen kule attacks. Ja, det var litt sånn det startet og sluttet med, åja, ny boss. Jo, stemmer det, fordi han med Sigden, han dual-wielder når han kommer halvveis. Mm. Riktig. Det gjør han jo, så kaster han de der jævla Sigdene som bomberanger. Mm. Han var skikkelig irriterende. Jeg har nok han her på en C, tenker jeg. Ja, jeg tror ikke jeg kan gå noe høyere. Jeg har den på B. Ja, Rune. Ja, det er det opp til meg da. Det er opp til deg. Ja, jeg er nok på C selv også, men jeg har liksom litt mindre forhold til de Chalice Dungeon-bossene enn de andre bossene. Ja. Så jeg utelukker ikke at jeg med litt den ungdomlige entusiasmen til Nick ville ha endt opp med å plassere den høyere. Ja, pluss at nå ser denne lista ut som en svær finger, middle finger, straks. Ja, gjør det. Jeg skjønner jo valget litt. Så er jo The Chalice Dungeon-boss. Den siste. Queen Yharnam. Yharnam! Det er alltid rart at hun er her, men veldig kult å dukke opp. She can become more women. A female woman. Yes. She can become many women. Det er jo egentlig en skikkelig irriterende bossfight. Ja. Da bygger vi opp skikkelig bare at dette er kult. Men bossfighten... Ja, den er irritert, men den er litt, jeg synes det er den kuleste Chalice-bossen for meg. Ja. Har jeg ikke arma sine liksom i en sånn der gauge-ting helt på starten? Jo, det stemmer. Så breaker jeg de fri etter hvert. Ja. Det stemmer også. Akkurat når du sa det, så jeg sitter og ser en video av det nå. Aha. Akkurat da du sa det, så gjorde hun det. Ah, ok, ja, det kan du se. Nei, hun er jo veldig kul. Hun har jo masse blodangrep. Det er jo hennes thang. Mm-hmm. Oi, wow. Hun sømmer jo vel kloner av seg selv. Det er bra også. Og så har hun de der forferdelige stønn-attacksene sine. Ja, se her, ja. Mm. Det stemmer, Svens. Ja, det er de jeg husker at jeg hater. Det er alle attacks som tar og inhibiter movement. Det synes jeg er gøy. Nei. Nei! Jeg har Queen Yharnam på en B. Jeg synes hun er en kul fight. En kul sånn avslutning på Chalice. Hun er den kuleste Chalice-bossen, synes jeg. Men... Og så er det jo en The Lore, må jeg si, at du faktisk får møte Queen Yharnam. Ja, det er det jeg synes er kulest. Jeg går også for en B. Ja, men da kan vi ta... Det er jo ikke Doge-level, men da kan vi ta B. Da blir det B. Da blir det finger også, det er det morsomt. Men, DLC time. Skulle bare satt på base med en gang, ja. Ludvig the Holy Blade. Det fortalte jeg nok en gang bare, ja, det er kult, men så kommer story. Så kommer kontekst. Og den andre fasen der. Ja, fy fader. Perfekt storm i et vannglass, måtte jeg si. Ja, dette er en av de beste FromSoft-bossene noen gang. Du har hørt om Ludvig. Du ser jo Ludvig, og det er jo... Bruker sannsynligvis sverdet oppkalt etter Ludvig. Ja, når det er det. Så er det jo nok en gang FromSoft, skulle du si, tradisjonen gående. The Moonlight Greatsword. Ja, men nå er det en del av bossen og loren, liksom, på den måten der. Det er så kjempekult. Det er funnig, for jeg var så skuffet første gang. Fordi bare, oi, Ludvig! Ok, det er det blob, ja. Men vet du hva? Jeg skjønner det. Fordi, ja, han er ikke et menneske noe mer, liksom. Han er bare denne greia. Men når han får tilbake humanityen sin i den kampen, med dessverre da. Ja, fy faen. Og musikken kikker inn av hele pakka. Ja, jeg ble liksom at jeg slåss ikke mot Beast nå, jeg slåss mot a man. Yes. A man. Ja, han beseiret på en måte The Craziness og fikk tilbake
humanityen sin da, i den fighten. Og det er kjempekult. Det var storytelling i bossform, liksom, og det er jeg alltid glad i. My true mentor, my guiding moonlight. You were with me all along. Vi må nesten bare slenge noe på S. Ja, det er en S. Har dere hørt den der, de forskjellene på hvordan du dreper han? Med visual attack og sånn? Nei. Det er sånn at han, på slutten, så han åpner seg selv opp for en siste visual attack som du kan gjøre på han. Og hvis du da dreper han, så skriker han som at han er menneske. Men hvis du bare dreper han uten å ta visual, så har han en sånn der beast-hyl, da. Det er kul detalj. Så han, ja. Er det ikke noe så et eller annet med om du har på deg sånn kirkeklær eller ikke når du slåss mot han? Nei, etterpå. Når du prater med han. Ja, stemmer det. Nei, så jeg tenker liksom at do you slay him as a man or as a beast? Og jeg synes det var litt kult. Han gir deg på en måte muligheten at, ok, jeg vil gå ut på min måte. Og da kan du visualle han, da. Ja, det er en helt fantastisk fight. Absolutt. Den er ikke så gærlig, den beste, eller, skulle jeg si. Synes du ikke det? Kjempekul arena. Ja, arena er veldig kul. The Living Failures. Ja, som en gimmick og som en opplevelse, veldig, veldig kult. Men som en fight, synes jeg bare det var irriterende, egentlig. Eller ikke irriterende, men sammenlignet med mye av det andre her. Men det er jo galakser. Dette er den eneste token-fighten i spillet som fungerer for meg. Ja, ja. Jeg liker den veldig godt. Ja, for jeg har den litt der jeg har Celestial Emissary. Okay. At jeg synes det er på en måte mange like små bosser, og så er de litt sånn kaotisk og flyr rundt og gjør mye på en gang. Jeg synes det er gøy at det er fire, og to av de er ranged, og to av de er melee. Mm. Musikken er kjempekul. Ja, og så The Spectacle. Ja, det når de alle sammen strekker seg mot timeren. Mm. Det er da jeg liksom. Det er på en måte det jeg kunne ønske han Moon Presence gjorde mer av. Det gjør på en måte de. Ja, for han har ett sånt attack av Moon Presence, men du får jo ofte ikke sett, fordi han er død. Jeg er faktisk glad. Jeg er faktisk glad i The Living Failures, ass. Ja, men det er jeg jo. Jeg synes det er morsomme, fordi de er veldig kaos, de melee. De er bare liksom armer og bein i alle kanter. Men det at alle sammen kan slås ned på kne og visual attackes, det gjør det hele til litt sånn komplett pakke, med at det er en sånn typisk token boss. Dette er jo in the past, på en måte. Mm. Så det visuals mot Celeste of Emissary, det er sluttproduktet. Noe som er veldig rart, jeg synes de nailet det på første forsøk. Ja. Det blir bare verre og verre, liksom. Jeg gir faktisk Celeste of Emissary en B. Ja, for jeg er kanskje på A. På C. Ja. Jeg er egentlig på D, da. Hva er det da? Nei, da er det teknisk sett en C. Ok. For rett. Boom. Ja. Og så har vi the optional DLC-boss. Ja. Lawrence, the first vicar. Ja, yeah. Han bare chiller, venter på rett og slåss. Ja, han bare chiller og har verdens verste hupinne når du vekker han opp. Ja, han er jo cleric beast hvis du satte fyr på han. Ja, for det er det jeg skulle si. Han er, etter at jeg kastet molotovs på han, så dukker han opp igjen. Ja. Med noe ganske hissig oppgradert buffset. Yeah. Han er veldig aggressiv. Også, ja, så blir det litt sånn snake også, med den der lava-sporen han legger etter seg. Ja, nettopp. Ja. Hvor du kan gå og ikke gå, hvor du belurer han. Og og det der er kanskje en av de kuleste sangene i hele Bloodborne. Det er hans sitt, skulle ikke si Cleric Beast-team. Når det tar av på slutten med orgelet, og du får liksom et sånt fullstendig mannekor som står og hoier og haier, da går det kaldt ned bryggen. Gjør det. Det er jo noe med det å slåss mot Lawrence, da. Ja, det er jo. Du har til og med fått. Nei, du har ikke sett den, per se, i en cinematic, men du hørte han prate. Sant. Det var jo han som startet The Healing Church. Ups. Åh, ja, sånn er jeg. Nå er jeg ikke med dette. Ikke en kritikk av deg, sånn. Det var sånn, var ikke det lov å si, eller hva? Nei, ups, som at jeg hadde ikke startet den kirken. Nei, ikke jeg heller, hvertfall ikke med det vi vet nå. Ja, sånn ettertid, liksom. Ja. Jeg hadde ikke studert der, og ikke startet den kirken. It has fantastic healing properties, but at what cost?
Nei, det er jo Cleric Beast 2.0, sånn sett. Ja, det hadde satt den høyere hvis han hadde en unik modell, på en måte. Mm. Hvis han ikke lignet på Cleric Beast. Det er jo en kul twist at han knekker i to på slutten. Ja, det er for meg. Men han er aldri en boss jeg gleder meg til. For han er så veldig, han slår så veldig hardt, så jeg blir ofte mer frustrert enn jeg koser meg. Jeg elsker det. Fordi da, nå har du fått Cleric Beast, ikke sant? Nå er det, nå, det var generalprøven, og nå er det the real deal. Å ja. Mm. Jeg må gi Lawrence en A, jeg. Oi! Mm. Det er, Jeg er nok på B her, men det er veldig nære nå. Oi, for jeg er nok på C. Jeg er på B. Jeg synes hvem han er kulere enn selve bossen. Mm. Ja, for der er jeg også. Da blir det B. Og så... Oh, oh, oh. Så har vi Lady Maria of the Astral Clock Tower. Wow. Ja, ja, nå skal jeg endelig få lov til å være han som knegger litt. Oh, how dare you? Ja. Nei. How dare you say how dare you after all this time? Neida, hun er jo en fantastisk boss. Det er jo en av hunterfightene. Ja, ja, ja. Og tre faser som blir kulere og kulere og kulere. Mm. Ja. Det er også. Dette er en klokkeklar S for meg også. Ja, ja, sånn her. Ja, hun er nok en A for meg, men... Men se så kul hun er, sånn. Se så kul. Ja, men... Hun er A for meg for det. Ja, det er også min tredje terrorboss. For jeg synes cutscene er kul. Ja, ja, altså liksom, ja. Oi, jeg gikk fra å være... Jeg gleder meg til den bossen til å bli, å faen. Dette ble kanskje tøft, liksom. Ja. Jeg synes cutscene er kul. Ja, ja, ja. Og hva lore-messig er til hvorfor hun skal slåss mot deg og sånn. Hun skal beskytte The Secret. Fordi hun føler at de får til... Jeg husker ikke helt hvordan den greia var. Var det sånn at den cursen blir liftet hvis du finner ut hva som har skjedd? Eller hvordan var det? Fordi de er jo på måte... Det er Nightmare der. Hvordan funket det? Pass. Ok, for jeg mener i hvert fall at hun prøver å beskytte den hemmeligheten da, for hva de gjorde med det Hamlet og sånn. Ja. Og når henne da knekker opp de to sverdene, den lyden som kommer da, det var skummelt. Ja. Og bare, å fy faen. Og så er det dokka. Ja, det er altså veldig kult. Men jeg bare elsker liksom starten på fighten, hvor hun er en litt sånn, litt mer vanlig hunterfight. Og så, midt i fighten, så bare stikker hun begge sverda inn i kroppen sin, og får sånne blodattacks. Og så tenker hun, ok, nå er hun power up, og dette er resten av fighten. Men så skjer det igjen, og så får hun flammeblodattacks. Ja. Og fly rundt som en sånn Sephiroth i lufta. Det er så kult. Dette er min favorittboss. Ja, det er så fett, ass. Det er favorittbossen min spiller. Da er det lore implications også, at du har... For du finner jo de sverda hennes i bånden av The Well. Stemmer yes. Det? Verste plassen i hele spillet, mer eller mindre. Ja, det er ille. Ja, derfor har jeg kastet der. Hva sa du? Ja, det er derfor jeg har kastet våpenet der. Hun visste det var feil. Ja. Og når du leser loren på det, så er det at hun fiksa ikke de våpenet lenger. Fordi de representerte hennes fortid. Det hun hadde gjort. Hva sa du? Ja, det hun hadde gjort. Nei, ikke det hun hadde gjort. Hun kom jo opprinnelig fra Kanehurst. Ja, men jeg tolket det som at hun hadde vært med på... Ja, de Hamlet-greiene, det var det jeg tenkte. The Misdeeds, at det er derfor hun fjernet, hun orket ikke mer. Da skal jeg lese skyldfølelse, liksom. Skal jeg lese den igjen etterpå? For jeg trodde det var det at hun fiksa ikke det at disse sverda er liksom Bloodblades. Oh, ja. Hun hater alt som har noe med det der jævla Kanehurst å gjøre. Og at hun da, gjennom fighten, hun blir faktisk så pushet opp i et hjørne, at hun bare, ok, fuck it, da må jeg tyte det da. Å ja. Ja, det er kul lore implication. Det er sånn det. Mm. Nei, for jeg tolka det som at, ja, hun er... Ja, flaut er fælt ord. Hun er disgust da, det er hva de gjorde i det her. Hva er det de heter for noe? Er det Rakuro? Rakuyo. Rakuyo. For jeg tenkte alltid at hun beskyttet hemmeligheten, fordi jeg mente at hvis du fant ut hva det var, så avsluttet du The Hunter's Nightmare. Og hun ville liksom ikke at det skulle stoppe da, fordi hun tenkte at det var det de fortjente etter hva de gjorde og sånn. Fy fader, min hukommelse er ganske spot on noen ganger altså. Trick sword originated in the same country as the Kanehurst Chicago. Only the sword feeds not of blood, but instead demands great dexterity. Lady Maria was fond of this aspect of Dracula, as they frowned upon blood blades, despite being distant relatives of the queen. Mm-hmm. One day she abandoned her beloved Dracula, casting into a dark well when she could stomach it no longer. Stemmer.
hun orket dem ikke mer. Ikke på grunn av det blodgreiene, men hva det hadde... Ja, jeg tolker det som at hun ikke orket mer på grunn av det som skjedde. I Hamlet. Begge greiene. Ja. Det er sånn jeg har tenkt på det, alltid i hvert fall. Det er greit. Vet du hva du sier? Swords don't kill people. People do. Yes. Yes. Mm. Men jeg har smøtet på yes. Ja, det må bli yes. Ja, putt. Ja, ja. Hun er jo anime, liksom. Det... Ja. Det er min... Det er i hvert fall topp tre FromSoft-bosser of all time for meg. Oi, såpass. Ja, det er en god overgang, fordi den neste bossen er topp en all time FromSoftware-boss for meg. Oi, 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 oi. Men jeg skjønner det, liksom. Orphan of Johan Olav Koss. Dette er single-handedly den bossen jeg sitter leks på i Bloodborne. Ah, ja. Ja, jeg er litt usikker, men mye. Ja, Orphan er jævlig. Ja, han er ikke runebear vanskelig, men han er ganske vanskelig. Ja, vanskelig også. Det er hele, det er build-upen med alle de der skapningene som står på kne og liksom hyller og sånt. Mm. Det er at det kommer ut av en old one med liksom morkaka som våpen. Og måten han skriker på og beveger seg på, det der hoppa han gjør og alt det der. Den der stille gråten når han kommer ut. Ja, det er så nydelig også. Det er så utrolig Bloodborne og så utrolig From Software. Det er sikkert fucka sommerfuglen har blitt slutt og... Ja. Ingenting stemmer med den fighten her på riktig måte. Ja. Nei, for dette er også en av de som jeg setter som perfekte From Software-bosser. Jeg føler alt er gjort sånn som... De hadde på en måte en visjon, og de fikk det alt. Alle deler av dem. Og så hører jeg med litt i historien også at første gang jeg tok Orphan of Koss, så var jeg på min siste vile. Og jeg hadde liksom bare litt helse igjen. Og tok han. Det var euforisk. That's pretty sweet. Jeg tror kanskje jeg personlig synes det er den bossen i hvert fall i Bloodborne som har brattest læringskurve. Mm. For fy til helvete, han vasket gulvet med meg i timer. Ja, nei, jeg løp forbi de der knellende greiene ganske mange ganger før det gikk, ja. Å, du bare ruller i de fladdører. Bare å rulle. Å, ja. Det er veldig, veldig gravgjørende. Det er blodtørstig sens. Ja, du må skutte seg inn og få terapi på en eller annen måte på endet ditt. Ja, nei, en sinnssykt kul boss. Ja. Det har sikkert... Er ikke noe svil på? Nei, det er sikkert ren tilfellighet, men den gråten han har på starten... Ja. Det er Gurman sin. Oi. Ja, det stemmer det. Hva betyr det, hæ? Ja. Nei, og... Men er ikke det en greie at det er Gurman sitt mareritt, på en måte? Eller er det kanskje et kollektivt mareritt, men Gurman er en stor del av det? Jeg tror det er det der. Var det ikke det Hamlet som kastet dem i marerittet? Dette var liksom The Hunter's Nightmare, på en måte. Ja, fordi... Plural. De som bodde i The Hamlet, det var de som cursa hunterne til å leve i et mareritt. Mm. Så kollektivt alle hunters som var med på det der. Riktig. Dette er også min største terrorboss. Jeg trodde vi skulle slåss mot Koss, liksom. Altså, det er det Orphan of Koss. Ok. For hun kan du jo se på stranda lenge før du kommer dit. Mm. Det kan du. Nei, og implikasjonen med at du slåss mot noe som er bare et par sekunder gammelt, og så er det så farlig. Ja. Og jeg elsker at det, fasene er at den utvikler seg gjennom, det er liksom evolusjon da, gjennom kampen. Ja. Og da får du en sånn der, vi må stoppe den greia her nå, før det faktisk er for sent, fordi den kommer til å bli for sterk. Ja, men det er akkurat det. Mm. Hvis det er sønnen av en Great One, så vil du jo automatisk si at det er en Great One selv. Ja. Men det er jo ikke før den metamorfosen på slutten der, at det liksom, ok, der var Great One blod lirste, ja. Fuck! Ja, det var kjempekult. Det føltes som at det var en time limit, da. Når jeg måtte ta den. Fordi han kommer bare til å bli mer og mer crazy og mer sterke. Og det er altså, jeg føler at hvis vi skal slåss mot en Great One, så må vi... Vi må dra til en tid hvor han ikke var så crazy, og det er da han ble akkurat født. Ja. De første sekundene, eller sånn. Nei, det var bare en skikkelig trist historie med at han bare... Han blir født fra moren som allerede er død, og så må han slåss for livet sitt, liksom, på starten. Det er ganske... Det er bare trist. Han skal tidlig krøkes. Ja, men det er så runde, sier. Dette er liksom
Det er skikkelig Bloodborne. 110%. Nei, helt konge. Helt konge siste boss. Ja, det er helt fantastisk. Det er ikke hver dag man blir slått i hjel av morkake. Nei. Men det er, altså de fem bossene vi har på S nå da, ja, de er jo grunnen til at det er vanskelig å si for meg om det er Bloodborne eller Elden Ring som er favorittspillet mitt til FromSoft. Ja, sånn ja. Jeg er enig. Det er liksom, de her er så høyt oppe at det er, de isolert sett er kanskje det kuleste FromSoft har gjort for meg. Mm. Ja, det er noe det, men jeg vil jo legge til da, at disse bossene her, hvis vi tar liksom S og A da, er ikke den eneste grunnen til at jeg elsker Bloodborne. Det er mye den generelle stemningen og hvordan miljøene liksom bakes i hverandre og hemmelige veier og mobs liksom, bare mobs. Ja. Hvordan hele verden er designet. Ja, ja. Hele er også en viktig del av det. Hele viben til Bloodborne er jo fantastisk. Mm. Ja, for jeg synes, altså, det er en sånn litt sånn snappy feel med Bloodborne-combaten som jeg liker veldig godt. Og den der rally-mekaniken, den synes jeg er kjempefin. Jeg tror fortsatt at bare som en ren sånn gameplay, jeg suser rundt, jeg gjør ting og sånn, så tror jeg fortsatt Elden Ring er på første på meg. Nettopp fordi at det er så gøy å lage builds og alt mulig sånn. Mm. Men settinga og det kosmiske og alt det der i Bloodborne, det er sånn, det er ikke i nærheten av hva andreplassen skulle vært for meg. Nei, jeg synes det er det mest komplette FromSoft-spillet. Ja. Jeg er enig i det også, men jeg sliter også med hvilket av de to spillene jeg skal rangere øverst. Fordi jeg er glad i Elden Ring av andre grunner, ikke sant? Hvilke grunner skal man vektlegge? Det er noe med det. Det kan hende at en HD-remake eller noe sånt hadde fått meg til å garantert putte Bloodborne på første. Men det er høyt oppe, hvertfall. For det holder for meg med bare en remaster. Ja. 60 FPS, det holder. Ja. Men tenk da en HD-remake. Tenk deg en HD-remake av det spillet her. Gi en Bluepoint treatment til Bloodborne. Yes. Men det er jo ikke usannsynlig at de holder på med det. Nei, ikke det. Nei, ikke det. Det er ikke det. Det gjør det med Demon's Souls, så kan de gjøre det med Bloodborne. Bare å get on it. Yes. Men ja, da var vi ferdige. Ja, ikke verst. Jeg er ganske fornøyd med tierlista, egentlig. Selv om jeg synes det er rart å se noen av de bossene her såpass langt ned, da. Ja. Ja. Fordi jeg er veldig glad i mesteparten her, liksom. Det er en naturlig del av et spill jeg er fryktelig glad i, ja, alt sammen. Forstår, det er sant. Jeg liker at lista var Finger Guns. Ja. Ja, det jo. Shabam bam. Mykolars og Witches. Det er vel definisjonen på filler. Mm. Men bra, så bra filler, da. Tenk deg hvis alle spill hadde så bra filler. Ja. Ja. Ja, jeg hører du sier det, men... Hvis jeg nå kunne gjort denne lista på nytt igjen, så tror jeg faktisk hadde dyttet Mykolars ned og Witches opp. Fordi Witches føler jeg det i hvert fall at jeg har kontroll. Og Mykolars er liksom et jævla terningkast på om får jeg den der Call from Beyond rett i trynet, og så er alt ødelagt, bare kommer til siste fase. Det er morsom. Ja, det er morsom, men jeg har litt traumer av den fighten. Jeg har det. Ja, men også en greie at jeg gleder meg skikkelig til Elden Ring DLC-en. Men de er, om de skal klare liksom å matche det som Bloodborne gjorde med sin DLC på slutten der, den siste fasen av den DLC-en der, med Lady Maria og The Hamlet og Orphan of Kos, er helt crazy. Ja, fordi se på liksom S-ene. Tre av de er DLC-en. Ja. Men dette er jo... FromSoft er helt crazy god på DLC. Ja, det er nettopp det. Det er jo... Selv Dark Souls 2 har jo skikkelig kul DLC. Mm. Det er akkurat det. Det beste innholdet i Dark Souls 2 er jo DLC-en. Ja. Dark Souls 3 også med Ringed City. Og Dark Souls 1 med det området der. Ja. Of the Abyss. Yes. Det er fenomenalt. Fortsatt venner. Ja. Det er ikke noe her jeg river ruskende uenig, og det er en god følelse å gå videre i tirsdagen med. Mm. Nei, egentlig bare Watch Dogs. Ja, de Chalice, dere er mye mer glad i Chalice-bossen enn meg, altså det mener du med. Ja. Men det er lov, det. Det må være greit, det. Ja, det er greit, det. Men ja, da runder vi av herfra. Takk for at du så på denne lange Tearmaker-videoen. Vær så god. Og
stay tuned, takk skal du ha, Svens. Og vær så god, og hvis du vil, nå måtte jeg litt ut fordi du sa takk. Eller, jeg sa ikke takk engang. Ja. Nei, du sa, det var ikke det du sa. Men kanskje vi tar de andre FromSoft-spillene også? Kanskje. Ja, kanskje det. Før eller senere. Før eller senere gjør vi nok det. Ja. Det kommer også mer enn Pokémon, vi har ikke gått fra Pokémon. Nei, kom deg inn da. Så stay tuned for det, og som alltid, hvis du har noen tier maker, tier list videoer du har lyst til at vi skal lage, så kom gjerne med forslag. Og del også gjerne dine S'er i kommentarfeltet. Oh, ja. Hvem er din favoritt, Blom? Ja, hvor er din watch, da? Hvor er din Lady Maria? Så da, takker vi for nå. Og ha det bra, everybody.